ønsker velkommen til Høgmessa kommende søndag i Nidarosdomen. Denne dagen blir det flott korsong med Nidarosdomens guttekor, med Thomas Berg Juhl som dirigent, og på orgelet spiller domkantor Brita Sjøberg. Preketeksten, evangelieteksten denne dagen, er om å elske våre fiender. Om fiendekjærlighet, da kan høres som et urimelig krav. Da så kjennetegner de relasjonene vi lever i, er at vi kan være urimelige. Vi handler urett, vi skuffer hverandre, og vi kan såre hverandre. Vi kan komme på kant med hverandre i arveoppgjør, i nabofeida, eller i kollegaforhold, eller ellers. Og hvis vi løfter blikket ditt også, denne teksten, så kan høres som et urimelig krav. Hvordan lander den blant folk i Ukraina, som opplever krigens brutalitet? Hvordan leser vi denne teksten blant kristne i Pakistan, som i disse dager opplever brutal vold og kjemper en kamp på liv og død? Vi må vakte oss vel for å ikke snakke lettvint om tilgivelse. Vi kan ikke kreve at noen skal tilgi, men vi kan ta imot tilgivelsen som er gava når den blir bydd oss. Når den som har lidd urett er klar for det. Han som ber oss å elske fiendene våre, han tok selv et kraftig oppgjør med uretten. Slik kan vi også hjelpe hverandre til å heve stemmen og stå opp mot urett. Rettferdig straff, det er et viktig prinsipp i rettsstaten vår. Da også må sies i forbindelse med denne teksten. Alternativet til å elske våre medmennesker, uansett hvem det er, alternativet til kjærligheten, det er hat og bitterhet. Så er tappende og ødeleggende for oss selv og for alle vi lever i relasjon til. Derfor kan vi bli utfordret til å strekke ut en hånd. Kommer hverandre i møte i forsonende tjenester. Og øver oss på å elske og våre fiender. I den grad vi har fiender. Og jo mer vi øver, jo færre blir det. Så vel møtt til Høgmessa på søndag. Jeg håper å se deg.